tilhører spesialstyrkene. Du pendlet mellom Norge og USA? Ja. For hva slags tilhørighet, eller hva drev du med i USA? Jeg har alltid bare ville ha et liv i USA, rett og slett. Og så var jeg også i et forhold i USA, og mesteparten av vennene mine var i USA. Okay. Og så hadde jeg da planer om å jobbe i USA. Så jeg var i USA på tidspunktet der, Georgia, Columbus, Georgia, Fort Benning, og så på nyhetene, og så dro jeg hjem til Norge, og så kom det på nyhetene at Zelenskyj åpnet opp dørene. Så da kontaktet jeg en venn av meg som har, hva det heter, militær utstyrslager. Så pakket jeg bare bagen, og så kastet alt jeg ikke trengte, og solgte det jeg ikke trengte, og så for jeg og hentet noe utstyr, og så høy meg på et fly til Krakow. Og der ventet det en minibuss, sent på kvelden, hvor jeg og andre fra laget mitt heiv oss inn det, krysset grensa midt på natta. Det var ikke noe passkontroll, det var vi gikk ikke ut av den minibussen. Det var sent på natta, mørkt. Nå er vi i februar 2022. Slutten av februar 2022, ja. Yes. Ja. Sånn at det var helt i starten av krigen. Og så ingenting av Ukraina utenom akkurat når jeg passerte grensa midt på natta, hvor det var sne og masse damer med unger og kofferter som prøvde å krysse grensa da. Kom frem til basen, ble delt opp i 2 grupper av Colonel. Hvor var basen han? Javoriv, den som ble sprengt av missiler. Så Colonel ble delt opp i 2 grupper. Det var meg og 21 andre, og så folk som de skulle sende i trening. Og jeg og de 21 andre fikk bare beskjed om å pakke sakene våre. Vi hadde ikke pakket dem ut da, men pakke combat-bagene våre. Laste opp en minibuss med eksplosiver og raketter og våpen, ammunisjon. Og så på kvelden så var det bare rett av gårde på oppdrag til Morsunda, som nord for Kyiv. Da var det jo snakk om å berge Kyiv, så ikke Kyiv faller. Ja, ikke sant. For var det der i slutten av februar, er vi på 24. januar nå? 24. februar startet krigen. 24. februar. Og det her er i slutten av februar og 1. mars. Så vi husker tilbake da, så var det jo snakk om at nå kommer russerne direkte mot Kyiv. Vi husker kanskje bilder fra disse broene og rundt, jeg vet ikke om parlamentet, i hvert fall i sentrum av Kyiv, hvor det ligger soldater, og man ventet liksom på at russerne skulle komme nesten inn. Altså, jeg var i Nord-Kyiv-områdene, og det er dit vi ble sendt. Og da var Kyiv evakuert. Man kunne ikke kjøre til Kyiv uten å bli beskutt, sånn at vi måtte kjøre på natta med tiltrekte gardiner og millionevis verdt av eksplosiver og raketter. Så vi kom oss fram på morgenskvisten. Det var som en surrealistisk zombie-apokalypse-film. For når i livet ditt kan du fære til en hovedstad i Europa som er helt tom? Det var bare litt sne som falt ned, og noe som blaffret over veien. Det var ingen biler, ingen folk, ingenting. Det var bare oss. Hva så du for deg rett før du kom dit da? Hva så du for deg? Ingenting, for jeg hadde vært i Ukraina før. Men du visste ingenting om Ukraina? Jeg visste ingenting. Sånn at jeg havnet rett i krig. Og vi hadde 1,5 time på oss til å bare stille oss i en gang og ta bilder og skrive under på kontrakt, få et våpen her fær. Og så ble vi sendt til Morsund, en landsby hvor det var heftig kamp. Og på den tiden så var det jo elitsoldater. Så det var alle russiske paratrooperne var der, og helikopter og miner og gudene vet hva. Sånn at da var det rett i kamp. Hele landsbyen stod i fyr og flamme. Var det elitesoldater på begge sider? Ja. For hele laget mitt var amerikanske spesialsoldater. Så ja. De såkalte Spetsnaz var der. Russiske paratroopers. De tilintetgjorde 80% av landsbyen, russerne. Og da mener du da mennesker? Altså husene, alt var tilintetgjort. Alle sivile ble evakuert, og de som ikke klarte det ble drept av russerne da. Utenom 2 stykker som ble igjen i nabohuset til hele kamphandlingen. Så da var det kamp. Det var mange som døde på begge sider, for å si det sånn. Georgian Legion var der, ukrainske enheter var der, de mistet mange. Og så var det oss da, 22 vestlige.
Så når det kommer fram med minibussen, altså hvor stopper dere, hvor langt unna frontlinjen Og Altså, vi stoppet i Kyiv da, for å laste av bussene og skrive en kontrakt og ta et bilde, og det var det. Og så ble vi sendt rett av gårde til Mosjøen, som 20 minutter unna. De visste jo hva vi skulle inn i. Det gjorde heldigvis ikke vi, men de var jo veldig klar over at sjansene små for at vi kommer ut derifra igjen. Så, og det var de jo. Det var heftig. Men heldigvis da, så... Hvor mange kom ut derfra? Av oss alle. Gjorde det? Ja. Vi hadde også noen desertører da. For i den gruppa på 22, så altså det som omtales som Dirty Dozen, det amerikanske spesialstyrker. Men så hadde vi noen andre med som ikke var elitsoldater. Det var noen briter og noen amerikanere og litt forskjellig. Og de fikk være med fordi de hadde militær bakgrunn. Men de hadde ikke nødvendigvis combat bakgrunn, og de tilhørte ikke spesialstyrkene. Så det var også en stor forskjell. Sånn at mitt lag da gikk inn i kamphandling, mens de andre ble satt i en trench, for at de ikke skulle være i veien og ikke være i fare. Og så var det 2-3 av dem som valgte å stikke av, for de skjønte at det her var for mye for dem. Og det opp til dem det. Det er kjedelig at de stikker av på oppdrag når man trenger dem, men altså, det var en hard realitet. En hard start på krigen for oss. Så 24 timer etter å komme inn i Ukraina, så var vi der. Og var fast der i noen dager. Det var heftige dager. Hva møter dere der da? Ja, vill krig. Altså hus til hus, skuddveksling og helikopter og minefelt og rakettkastere og mye bombing. Det var døde folk overalt i skogen og på veien, og mange hardt skadde ukrainere. Ja, det var hard kamp, rett og slett, i mange, mange dager. Hadde du sett noe særlig død tidligere i livet? Altså, var du forberedt på å liksom, se døde mennesker? Har du gjort noe for? Eller var alt dette her nye inntrykk for deg? Nei, i helsevesenet så har jeg sett mye døde folk, men det kan ikke sammenlignes. Altså, folk som dør av alderdom, eller folk som dør av vanlige skader, bilulykke eller kreft eller sånne ting, det kan ikke sammenlignes med krigsskader, for da ser du rett og slett lemlest av folk. Du ser sprengte folk, brente folk, råtne folk, restene av råtne folk, delene av døde folk. Du ser... Ja, av og til ser du ikke folk engang, det er bare støvrester igjen av dem. Tarmer og innvoller som flyr sammen. Du kan ikke sammenligne det du ser i en krig med uansett død og skader fra andre ting. Men jeg var vant til å se døde folk, ja. Men jeg vet ikke, det har egentlig ikke... Det blir jo kanskje litt feil å si, men det har egentlig ikke plaget meg noe særlig. Du går inn i en egen modus, og for det om du ser masse lik rundt deg på veien og i skogen, så blir det på en måte ikke mennesker, det er bare brikker som ligger der, på en måte. Er du sånn, hva blir medic på norsk? Combat medic? Ja, nei. Hva blir det på norsk? Altså jeg vet ikke noe norsk ord. Det er mange ting jeg ikke vet på norsk ord. Ja, det her var jo litt... Men uansett da, folk vet jo hva det liksom, faen skal jeg nesten bare google, jeg vil bare ha det ut av huet, faen etter. Et eller annet sanitets... Ja, sanitets... Noe. Faen, fleit. Jeg kan ikke, militærspråk kan ikke jeg på norsk, for helt ærlig. Skal vi se. Altså, du får jo bare lege da, men combat medic, kamplege. Det hørtes merkelig ut. Ja, det var ikke helt tilfredsstillende svar, men la oss bruke medic, da vet vi alle nå. Combat medic vet alle hva jeg er. Det skjønner vi. Nei, jeg er ikke combat medic. Jeg hadde tenkt, før krigen, så satt jeg og tenkte, skal jeg gå combat medic-linja? Eller skal jeg... For det var liksom 3 valg jeg kunne velge da. Skal jeg gå Intel-linja, skal jeg gå combat medic-linja, eller skal jeg gå offiserslinje? Jeg tenkte, kanskje combat medic-linje er noe. Så jeg tok jo paramedic-utdannelse og sånne ting da, men det var liksom ikke helt det som var min greie. Så når jeg da dro til Ukraina, så var det aldri en tanke om at jeg skulle være combat medic. Jeg hadde selvfølgelig erfaring i helsevesenet som var nyttig for meg og mange andre. Men utenom
kampen i Mosjon, der var jeg medic. Men det eneste gangen i Ukraina hvor jeg har vært på oppdrag med rollen som medic. Ja. Men det var bare, uansett andre oppdrag, så har alle vi som har uansett erfaring måtte trå til som medic, men det er fordi ingen andre kan det, og vi er der hvor det skjer, og da hjelper man hverandre uansett. Men jeg har ikke vært der som medic. Ok, men hadde du med deg våpen inn i det første? Altså, vi var 2 mediker på det oppdraget i Mosjon, og du kan ikke være combat medic uten våpen, for du er alltid combat først. Så uansett hva som skjer, så må du alltid skyte først før du gjør noe annet. Men vi var 2 combat medics der, og han ene stakk av med sekken med utstyr. Det var kjedelig. Men det var ikke så mye utstyr å finne, for helt ærlig. Vi hadde noen tourniquets, noen gauze og noen chest seals, men det eneste smertelindring man hadde var Ibux. Paracet. Shit. Og da har du liksom folk med skuddskader og bruddskader, og det som er, du gir dem en Ibux. Altså og det tar jo tid før, altså det er jo ikke sammenlignbart med morfin. Nei. Altså det er jo... Ja. Men det er ikke lov å få morfin i militæret i Ukraina. Hæ? Er det... Ingen morfin, ingen fentanyl, ingenting. Oi, hvorfor det? Vet ikke hvorfor. Men det er veldig kjedelig å være hardt skadd og tar dagesvis å bli evakuert, og så har det bare Paracet. Men handler det om tilgang? Handler det om en eller annen form for krigsmoral? Jeg har aldri fått svar på det. Nei. Vi vet bare at det ikke er lov. Sånn at hvis man har fått tilgang til det, så er det folk som har smuglet det selv da. Oi, shit. Ja. Ok, så det fantes, men det var liksom, da faktisk gjorde man egentlig noe sånn... Det fantes ikke i Mosjon. Det var ikke, for etter Mosjon, hvor vi da var nesten sjokkskadet når vi skulle dra på oppdrag og fikk høre at det fantes ingen morfin. Og vi fikk vite at det eneste dere får er Paracet. Det var ikke før det vi begynte å jobbe selv mot å få de tingene vi trenger. For vi skjønte jo etter første oppdrag at enten så skaffer vi det vi trenger selv, eller så sitter vi her med Paracet og ingen ammunisjon og ingen intel og ingenting. Så rett ifra første oppdrag så begynte jo jobben da med å innhente alt vi kunne av utstyr, så vi ikke havner i samme saksa igjen. Og siden det så har vi gjort det. Men som militærutstyret ellers, hvordan var det? Det var bra? Nei, det var bare dritt. Sånn at etter oppdraget i Mosjon sendte vi faktisk en av våre tilbake til USA for å hente alt av eget utstyr. Så i Mosjon så fikk vi tildelt bare skvip. Paracet og dårlige våpne som jamma, og ingen radio, vi hadde ingen kommunikasjon. Hadde noen vester og hjelmer som var altså stålplater og alt for svær. De har jo ingen hensikt av å klare å bevege deg i det. Sånn at etter at vi faktisk overlevde Mosjon, kom oss ut derfra, og sendte vi en av våre tilbake til USA, hentet alt av utstyr fra lageret, kom tilbake, og så vi var foran i forkant da, til Mykolaiv, til 36 Marines. Og så kom han dit med utstyret, fordi vi fant fort ut at vi gjør ikke det her en gang til. Sånn at vi har vært selvforsynt siden da. For hvis ikke vi får skaffe det selv, så får vi ingenting. Så da fikk man jo uniformer som passet, og vester som funket som det skal, og passet, og ordentlige hjelmer, og rifle scopes, og rangefinder, og medisinsk utstyr, og night vision. Alt det man trenger på et oppdrag for å kunne gjøre jobben sin og overleve, men som man ikke får i Ukraina. Så det dere fikk, altså dere var egentlig en setting som nesten kunne være hentet fra sånn teknisk sett fra andre verdenskrig. Ja. Og krigingen var egentlig ikke så langt unna heller, sånn med tanke på. Det var ren andre verdenskrig. Det her var før dronekrigen slo inn. Så det her var ordentlig andre verdenskrig-opplevelse. Det var ikke før i juni at hele krigen snudde om til å være en dronekrig. Er dette her noe som sitter best i hodet og kroppen din disse dagene og ukene her? Mosjon? Ja. Nei, det virker egentlig som det er 100 år siden. Ja. Det har vært så mange år og så mange oppdrag etter det, at hvis det er noe som sitter best i mitt hode, så er det Krynki. Og hvor kommer den ut i kronologien her? Er det et av de siste tingene, eller er det... Krynki varte fra oktober 23 til juni 24. Og det var... Det er det nærmeste man kommer D-Day i disse dager. Det var rett og slett selvmordsoppdrag. Fy faen. Så der er det enda 1000 kropper som ligger som ikke får ut.
Og det var... Altså det en ting å fære på oppdrag med dårlig utstyr og underbemanning, og det som men å fære på oppdrag hvor du fast omringet, uten en vei ut, uten evakueringsmulighet, uten provisjon, uten utstyrs... Du har ingenting. Du rett og slett fast. Du har et område på 600 meter i bredda og 1,5 kilometer i lengda med et udeklarert minefelt. En elv du ikke kommer deg inn og ut av, fordi alle båter går ned. Så du får ikke evakuert, du får ikke mat, du får ikke utstyr, du får ikke ammunisjon. Du kommer deg ikke ut. Og fienden har omringet deg, sant? Alle retninger. Og du bare springer deg på et 600 meters område uten en eneste stående bygning. Bare sånn en kakelakk rett og slett ble jakta på. Hvor mange var det da? Jeg vet ikke hvor mange det var mange enheter. Men alle i Marines ble i hvert fall sendt dit. Og mange andre enheter som jeg møtte på, men jeg vet ikke hvor mange som var der. Det tror jeg ikke til dags dato noen vet. Men vi ble sendt dit med støvler og rifler mot bombefly og tanks og droner og flere tusen soldater som har omringet oss, for de har hele området. For det er på andre siden av elva, ikke sant? Hele venstre siden av elva er ukrainsk, og hele høyre siden av elva er russisk okkupert. Så når man da har krysset den elva, så er du inn på russisk okkupert område. Du har ikke sjans. Vi har ikke et eneste kjøretøy. Sånn, de har tanks, de har kjøretøy, de har fly, de har droner, de har folk, de har air support, de har forsyninger, de har alt. Ja. Vi har ingenting. Så på de 600 ganger 100 og 1500 meterne, så er det da missiler, artilleri, droner som kommer og tar, som angriper hele tiden. Vi var fast der i mange uker, men bare på 48 timer alene, da tenker jeg ikke på tanks og droner og artilleri og mortars og hele skuddveksling og hele sumitten, bare luftangrep. Bare 48 timer alene så er det 210 luftangrep. Og når du ikke har noen plass å søke dekning for 600 meterne, så er det ganske kjipt. Og da sier luftangrep, da er det jagerfly? Altså det er bombefly. Det er bombefly som slipper 260 kilos bomber på deg. Hvor nærme, altså, dette var et spørsmål jeg hadde tenkt på det første du ble sendt inn i, altså, det er jo nær døden-opplevelser, altså livet ditt, eller når livet ditt er i fare, vi skal hoppe tilbake til den første, eller vi kan godt holde oss på det slaget vi snakker om nå. Hvor mange ganger har liksom livet ditt vært virkelig nær døden-opplevelse? Alt for mange ganger. Det er for mange. Det er sånn vi alle sier, at før eller siden tar heller slutt. Det er noe alle soldater som har vært i kamp vet. Men det har bare vært flaks. I Mosjon så var det bare tilfeldighet. Det var en ukrainsk soldat som ropte på meg, hva sånn kan være da, samme som fra oss til døra di, som ropte på meg mens jeg stod og kjekket ut av vinduet og spiste frokosten min. Og i det øyeblikket jeg går mot han, så sprenges hele inngangen jeg stod i. Og jeg da flyr, og han flyr med luftbølge, ikke sant? Lufttrykket. Men hvis han ikke hadde ropt på meg, og jeg ikke hadde gått til han, så hadde jeg vært sprengt. Så det var bare flaks over sekunder. Det er mange ganger det bare har vært snakk om 1 meter eller et par sekunder som skiller mellom meg og døden. Og det har skjedd for mange ganger rett og slett, hvor man tenker at hvorfor døde dem, og hvorfor overlevde jeg? Når alle andre ved siden av deg dør, og ikke du, da tenker man, ok, nå har jeg drøyt flaks, hele mitt litt for langt, tror jeg. Blir du overtroisk i nuet? Ja, det gjør man. Altså, man har lykkesmykke, og man har lykkestøvler, og man har... Man ber til en gud til å begynne å blø neseblod, rett og slett, i de verste støytene. Da er du sikker på at du kommer til å dø. Hvordan var det liksom den første døden-opplevelsen du hadde den med vinduet? Ja. Hvordan reagerte du på det etterpå da? Det var ikke tid til å reagere, for da brøt all helvete løs. Det var bare den første av flere bomber. Og jeg hadde jo da blitt flaksa av gårde med lufttrykk, ikke sant? Så jeg landet på ryggen, og så ser jeg plutselig at alle rundt meg blør. Oi. Og da måtte jeg trå til da som medic og prøve å stoppe blødning mens vi ble bombet, og folk sprang ut i skogen for å søke dekning, mens jeg ble igjen med de skadde og prøvde at de ikke skal dø. Samtidig som jeg selv hadde litt ringing i ørene og litt forvirret over hva som egentlig skjedde. Og huset jeg var i fortsatt å bli bombet, sånn at vinduer flakser inn og taket ramler ned. Men du er så opptatt der og da med å gjøre den jobben du skal gjøre. Hvis du da har trening og
mentalt verktøy som sier at du gjør jobben din, så gjør du det. Sånn at der og da så har du ikke tid til å tenke og reagere så mye, du bare gjør det du skal. Og så går det flere dager før det er over, ikke sant? Og så når det da er over, så må du må evakuere, og så må du tenke på hvor er alle de andre i laget ditt, og så må du finne ut ok, hva slags utstyr har mistet, hva slags utstyr trenger jeg, og så blir du sendt på et nytt oppdrag. Så det er ikke så mye tid til å sette ned og tenke, shit, hva skjedde? Og hvem er det som tar i kaoset der, er det samtidig også et system med kommunikasjon, og hvordan Jeg skulle ønske det var et system, men det er veldig lite system. Det er mye kaos, det er mangel på kommunikasjon for det første, men så er det også mange enheter som sier at de er på en posisjon, så er de ikke det. Så kommer vi fram, og så bare, hvor faen er de? Vi har ingen support. Sant? For de bare melder ifra til sine for at de skal berge seg selv. Men jeg tenker ikke på konsekvenser for oss da, som tror at vi har support der, og så er de ikke der. Nei. Og så er det mange som blir redd, nekter å dra på oppdrag, de snur rett og slett, og da blir vi sendt uten reconnaissance, eller uten fire support, eller hva enn det måtte være. Sånn at det er mye kaos. Man må ta minutt for minutt og dag for dag. Dette er jo et sånt spørsmål som egentlig har ligget der under praten hele tiden nå, fordi du har jo nevnt det flere ganger med folk som kommer dit, altså helt frem til frontlinja og til krigen, altså til det smeller, og så kommer man i en freeze eller en flight, og så er det bare, og det er jo ekstremt interessant sånt, med tanke på, det minner meg hver gang, fordi jeg vet ikke om du har hørt noe på podcasten eller disse historien til Dan Carlin, som snakker egentlig om andre verdenskrig, men så begynner han, for å forstå andre verdenskrig, så begynner han med første verdenskrig, og så har han en veldig bra anekdote der med noen veldig unge britiske bondegutter som verver seg inn for å slåss mot tyskerne. Vi sendte over Frankrike, og er da eventyrlystne unge menn da, i kanskje 17-18-19 års alderen. Har aldri sett krig, vet egentlig ikke hva det innebærer. Du har aldri sett en film, kanskje hørt noe, lest noen historier, men de er liksom eventyrlystne og gleder seg til liksom bli en del av verdenshistorien og gjøre noe viktig. Og hele veien så forteller de historier og skriver brev hjem hvordan de egentlig har det gøy og masse humor, og blir til og med skutt på, men liksom de bekymrer seg ikke noe over det til det virkelig kommer inn i krig, og når det smeller, og da ser du veldig, skiller du Clinton fra veten fra hvem som tror, altså hele poenget med den historien, og som jeg så ble fascinert av, er at ingen vet helt egentlig hvordan de reagerer før de står i situasjonen og er i krig. Man kan være tøff i kjeften, man kan være tøff i sinnet, og man kan se for seg at man skal gjøre en viktig jobb, men ingen vet helt hvem som kommer til å reagere hvordan under strid. Ja, det er veldig sant, men det er veldig enkelt. Altså det første, de høylytte er alltid de som forsvinner først. De som er veldig bråkjekk og høylytt og veldig kul og veldig krigslysten og ja, de er så tøffe at det er de som ramler vekk først. Ikke fordi de dør, men fordi de bare ikke takler det. Det er ikke noe for dem. Etter hvert så lær deg å se, altså du trenger ikke å kjenne en person, du trenger ikke å si et ord, du bare ser hvem som har kamperfaring, hvem som ikke har det. Den som har kamperfaring er veldig rolig, veldig avslappet, laid back, trenger ikke å si så mye, trenger ikke å gjøre så mye. Mens den som kommer superbrå og skal late seg med Special Forces sniper hele gjengen, roper og styrer og legger ut på Instagram og er kjempekul. De har egentlig ikke noe erfaring, og når de da får erfaring, så forsvinner de en gang, for de takler ikke. Men det er helt klart at ja, man får virkelig se hvem som er hva når det virkelig slår til. Og det har vi sett mange ganger. Men så er det også, noen holder ut i 2-3 oppdrag, og så knekker de på det fjerde, ikke sant? Alle har jo en grense for hvor mye man takler. Og det er helt fair. Altså, menneskehjernen takler bare så mye. Det kommer an på hva bagasje du har før av, hva verktøy du har til å håndtere ting, hva støtte du har rundt deg til å håndtere ting. Og det er ikke alle som har det samme. Så at vi har sett mange rundt oss som bryter sammen til slutt. Noen med en gang. Noen ser du at ok, det her takler de ikke, det her er ikke noe for dem på første oppdrag. Noen er stødig og står ved siden av deg i et år i strekk på det verste av det verste, og plutselig en dag så bryter de sammen, ikke sant? Ja. Det er nok. Og det er fair det også. Man burde ikke ha forventet at de skal holde ut så lenge, eller i det hele tatt.
Og nå så ser vi spesielt, altså hvis man tenker på bare vestlige som har kommet inn da, der må det sies at ja, jeg kjenner mange vestlige som der, som gode, som der av riktige grunner. Men jeg har også full forståelse for hvorfor det har blitt et ekstremt dårlig rykte for vestlige, og at ukrainerne har sett på dem som mer en belastning enn hjelp etter hvert. Så det siste halvannet året så har ukrainske enheter sluttet å ta imot vestlige. De bare i den såkalt International Legion. Fordi de en belastning, rett og slett. Og det fordi mange kommer av feile grunner. Mange vil fake it till you make it. De oppnådde ikke det de ville i det egentlige liv. Kanskje de hadde en drøm om å være i spesialstyrkene og ikke var skapt for det. Yes. Så de drar til Ukraina for å prøve det. Noen prøver å rømme fra et dårlig liv. Kanskje de har kriminell bakgrunn, alkoholproblemer, slutt med kjæresten, og så videre. Hjemløs, drar til Ukraina for å gjøre noe. Og kanskje vil gjøre noe nyttig, kanskje de tenker at de gjør et eller annet nyttig. Kanskje det også, men det jo da de gode. Men ut av de dårlige så blir det mer sånn, de prøver å rømme fra noe dårlig. Eller så det de som bare drar de fordi de vil drepe, og de vil ha tilgang på narkotika og strippeklubber, og så videre. Mentale problemer, og så videre. Det finnes mange av dem også, dessverre. Og så det de som bare vil ha kule Instagram-bilder da. Og så kommer de i fronten og bare, å shit, jeg blir skutt etter, og så drar de. Sånn at du har mange war weasels også. Det mange som der og later som de i fronten, og påstår de i fronten, som aldri har vært i fronten. Det sjukt. Ja, det teit. Så vi for eksempel, når vi i fronten, vi fronten. Altså hvis vi rydder en landsby, så det vi som fronten, og vi drar videre med den fronten, sant? Vi blir ikke igjen i landsbyen og tar bilder. Mens andre da kommer etter oss 2 uker etterpå, eller 2 måneder etterpå, og stiller seg i ruiner og utbrente tanks og bare i fronten. Ja. Det får være så, men når de utnytter det og driver med fundraising og det som å prøve å få oppmerksomhet rundt det, som går utover oss, vi trenger den støtten. Ja. Da det usmakelig, rett og slett. Men du har veldig mange gode vestlige også, som der av de rette grunnene, og som en nytte, og som styrker det ukrainske forsvaret. Men det et men. Det 50-50 der. Men når det kommer til de ukrainske soldatene da, ved siden av oss, så ja, på det heftigste oppdraget så vi veldig fort. Heldigvis så hadde vi brukt så mye tid, altså Al-Jabari, på å trene dem i kompaniet, assault-kompaniet vårt. Vi brukte hver eneste dag og natt mellom oppdrag på trening. Hente inn utstyr og trene dem, rett og slett fordi vi ville være best mulig forberedt og øke overlevelsessjansen. For de fleste var jo draft is, ikke sant? Hvordan trener du det? Det mye jobb. Så når folk spør, men dere må jo hvile, men folk så vant til NATO, sant? Man har supportsystem, man har et lager man kan gå og hente ting i, man har rotasjoner, vi har ingen av det. Sånn at vi må hele tiden jobbe for å hente utstyr, vi må hele tiden jobbe med logistikk, vi må hele tiden trene, vi må hele tiden gjøre alt som et helt system skal gjøre for oss. Så videre i trening, vi hadde trench, CQB, combat medicine, TCCC, dronetrening, cover concealment, Mastiff og 50 kaliber, Browning, minetrening, night vision, navigasjon, amphibious training med båt og svømming. Tree lines. Det var et helt program, 7 dager i uka, hvor vi trente. Så heldigvis da, og det var mye moral oppi det hele også. Og bare det at han vet at Al-Jabari ikke bare en av mange som sender dem bare på oppdrag og bare driter i det. Dere kan dra og dø. Vi drar på alle oppdrag med dem, og vi drar først. Det hjelper på moralen mye. Sant? Da vet de at vi vil planlegge, vi vil overleve. Ikke sant? De har tillit til oss. Så det var mye moral også som måtte inn i det, med litt NATO-strategier, hvor vi lærer dem om teammentalitet og dele våre erfaringer fra tidlig med dem og si at vi prøver å sørge for at dere overlever. Sånn at heldigvis så berget det mange, og det så vi på forskjellen på oss og andre enheter da, hvor det var bare full panikk og full kaos, hvor heldigvis flesteparten av i vårt kompani holdt seg rolig. De klarte å gjøre jobben og bare høre på ordrene og gjøre det de skal, men det var noen der som
ikke taklet det. Og det helt forståelig, fordi vi var i et helvete. Det var ikke ment for noen å klare å holde seg mentalt frisk i det. Hvor du da? På Krinky. Ja. Det var det heftigste av det heftigste. Så uansett hvilken enhet vi møtte på i Krinky, ingenting har vært så ille som Krinky. Ikke Bakhmut, ikke Mosul, ingenting har vært så ille som Krinky. Sånn at de mistet vettet der, det er ingen som klandrer dem. Men han frøys bare helt. Det var ingen kontakt med han. Det var ingen blikkontakt, det var ingen bakkekontakt. Han frøys fullstendig, han klarte ikke å gjøre noe. Han bare ga fra seg ammunisjonen sin, og satt han der. Ingen kontakt. En begynte å hyle og rope. Jeg hadde bare brukt å flire av det i ettertid, der og da så du ikke noe å flire av. Han begynte å hyle og rope, vi kommer aldri til å dø. This is it, guys. We're all gonna die. Han skulle være medicen vår, så det var veldig teit. Og på det tidspunktet var jeg og Jabari skadd og prøvde å komme oss til dem, og han ropte, ikke kom hit, vi dør! Og bare, du skal liksom springe til oss og hjelpe oss, for vi kan ikke gå. Men så han taklet det bare ikke. Han fikk panikk. Og så var det en som bare gjemte seg. Han bare, nei, jeg er ikke med på det her, jeg gjemmer meg. Vi visste ikke hvor han var. Det tok 10 dager for oss å finne han. Hvor fant du han da? Han satt i en kjeller. Ja. Gjemte seg. Svarte ikke på radioen, ingenting. 10 dager, men hadde altså med mat og drikke og... Ja, og han hadde radio, men han nektet å svare på den, sant? Så det gjorde ekstra jobb for oss i en jævlig situasjon. Men sant, det her er 3 stykker da ut av 30, sånn at, ok, det her er igjen da draftees. Man kan ikke forvente all verden, men flesteparten av våre gjorde en jævla god jobb, fordi de hadde fått så mye trening som de hadde fått. Men du ser da den som knekker. Og etter det her oppdraget så var det mange som bare ikke taklet mer, og det er helt forståelig. For det er den ene gangen i mitt liv hvor jeg var sikker på at om jeg overlever som jeg mest sannsynlig ikke gjør, så kommer jeg aldri til å være mentalt stabil igjen. Altså, jeg mister vettet. Jeg kjenner at jeg mister vettet. Sånn at... Hvor mange måneder var det? Vi var fast der i 25 dager, men oppdraget varte fra oktober til juni. Så dette er de 25 dagene er den mest intense perioden du snakker om nå, som sitter... Altså da var vi fast og ble beskutt og bombet hvert eneste... Altså, hvert minutt, bokstavlig talt. Og vi hadde ingen vei ut, ingen evakueringsmuligheter, var skadd, mange døde, ingen mat, ingen drikke. Hvordan håndterte du da, sånn for din egen del? Altså det var jo ikke noe annet å gjøre enn å prøve å overleve. Men jeg var jo sikker på at vi kom til å dø, og jeg var sikker på at om jeg er så heldig at jeg overlever, og i hvert fall om jeg er så heldig å overleve med alle lemmene i behold, ok, jeg har i hvert fall mistet vettet. Ja. Altså jeg kjenner at du blir gal. Men knekker du da? Altså gråter man? Nei, jeg gjorde ikke det. Nei. Og Jabari gjorde ikke det. Han er jo kompanisjef, så han har ikke mulighet til å gjøre det heller. Hvem sa du nå? Jabari, min ektemann. Ja, riktig. Han er kompanisjef, company commander fra Salt Company. Og vi har jo fortsatt alle våre som prøver å ta oss av, i tillegg til de andre enhetene som vi prøvde å hjelpe. For vi delte kjeller, altså det er rester av en ruin av en kjeller. Det kan ikke sammenlignes med noe, det ikke dør engang. Så vi prøvde jo å hjelpe alle så godt vi kunne da, og prøvde å overleve, rett og slett. Det eneste vi kunne gjøre, for vi hadde ingenting å stille opp med. Ja, men etter det oppdraget så er all forståelse for at folk knakk sammen. Så mange måtte sende på mentalsykehus, begynte å prate med spøkelser og prate med veggen. Og alkoholproblemer, narkotikaproblemer, mye PTSD, de ser droner og hører droner overalt. Og en som vi hadde hatt med oss i et par år, som vi alltid skrøyte til det nye draftees vi fikk. Han her har vært med oss så lenge, og han er en av dem som har mest combat experience, og han vet hva han gjør, bare spør han om råd. Og så er vi så vant med at tida bare går, og plutselig en dag så knekker han sammen, ikke sant? Der han begynt med narkotika og hører droner og ser droner overalt og bare takler ikke mer. Og da får du sånn shit, jeg burde jo kanskje sett det her komme. Sånn at man tyner folk til det ytterste og det lengste, og så plutselig så sier det bare stopp. Hva er det mest intense med å stå opp i det? Er det at bombing fra lufta, artilleri eller droner? Jeg må si at droner er det verste. Altså droner... Hører man det? Ja.
Men sant, du blir jakta på som, hvis du har sett de her zombiefilmene, alt der, da, hvor du ser folk som springer på natta i mørket for å prøve å stjele til seg mat uten å bli drept av vesen, eller monster, sånn føles det. Fordi du blir hele tiden sett på, du blir hele tiden jakta på. Du kan ikke gå på do, du kan ikke stikke hodet ut av døra, du kan ikke gjøre noe, for ikke bare har du droner som ser deg, og som justerer artilleri og bomber. Ja. Men du har droner som slipper granater, og du har kamikaze-droner. Ja. Sånn at du blir helt jakta på som kakerlakker, rett og slett. Og de bare innsnevrer området mer og mer og mer til de har deg helt fanget. Du har ingen vei å gå. Og hver gang noen prøvde å bevege seg ut av den ruinkjelleren, for å prøve å finne mat, for å prøve å evakuere, for å prøve å gjøre noe som helst, så dør noen. Eller kommer de hardt skadd blødende fordi de har blitt truffet av en granat eller noe. Og hver eneste dag, hver eneste sekund så smeller det rundt deg. Det tanks som skyter bygninga di. Det luftangrep, det kamikaze-droner og granatdroner, og det skudd, og det artilleri. Så du blir truffet hele tiden. Visste de at dere var der? Ja. Okay. Vi har jo bare 600 meter å gå på. De ser jeg tenkte mer på den kjelleren. Ja da, de ser det. Okay. For at hele landsbyen var bare ruiner. Sånn at vi måtte vente 10 dager før vi kunne bevege oss 600 meter, fordi vi måtte vente på tåke og regn i 5-6-tida i gråskymringen for at vi skulle klare å berge og springe de 600 meterne uten å bli truffet av en drone. For de ser oss hele tiden, jakter på oss hele tiden. Sånn at det å gå på do var jo livsfarlig, for plutselig så kommer en tank som skyter deg, og plutselig så har du en drone som bomber deg, så du måtte stå på vakta, og så vente til det var et lite sekund ledig, og så står du med buksa klar ned fra knærne, mens en står vakt med deg, og så springer du for livet de 5 meterne for å gå på do, gjør fra deg det du klarer, og springer du for livet tilbake, og så smelter det bare rett ved siden av deg, sant? Fy faen. Ja, sånn at vi holdt jo også på å sulte ihjel, for vi ikke hadde mat. Så vi så ut som kom fra Auschwitz hele gjengen. Når dere ble sittende fast der, hvor mye hadde dere av proviant? Ingenting. Ingenting? Og dere hadde ikke... Det var ingen tilgang, for at alle båter ble bombet og gikk ned. Sånn at vi måtte sende noen i gråskimringa på morgenskvisten for å prøve å finne rett og slett om det var mat i sekkene til andre døde soldater. Vi hadde ingen mat. Sånn at vi levde på 1 desiliter grusvann om dagen som vi fant i en skitten brønn full av sand. Og så hadde jeg en kjeks om dagen. Det det jeg levde på i 25 dager. Så du må disiplinere, altså rasjonere de kjeksene ut så godt dere kunne? Ja, altså det var en liten kjeks om dagen, og så 1 desiliter med grusvann om dagen. Og så har du ingen dagslys i tillegg, for du sitter jo hele tiden i mørket. Du kan ikke bevege deg ute i dagslys, og det ingen lys inn i kjelleren, for da ser de oss. Så det var ingen dagslys, det var ingen mat, det var ingen vann, vi var skadd. Det var mye hosting og lungebetennelser rundt omkring, og mye bombestøv, for det ble helt truffet. Og tanksene jo helt pyton. Sånn at, ja, jeg hater droner, men etter det oppdraget så må jeg si at jeg hater... Altså luftangrep en ting, for da hører de på radioen at nå kommer det 4 fly, og da vet du at ok, muligheten for å dø 4 ganger. Og så søker alle som en dekning og ber til Gud og håper at de ikke treffer deg denne gangen. For da er du ferdig. Og så hører du at det smeller veldig nært deg, men det traff deg ikke denne gangen, så puster du lett ut, og så ligger du og venter på neste. Alle søker dekning og ligger og venter på neste, og nesten ikke puster. Og da smeller neste, du overlever den, sant? Og det er sånn her, ok, treffer de oss, er vi steindøde uansett. Men tanks, de er så irriterende. De var 140 meter ifra oss, og de var skjøt på veggen vår hele tiden. Så jeg traff inngangspartiet vårt, og så plutselig smalt inngangspartiet, og så ramler noe grus og drit fra takene i høyre på deg, sant? Og alt rister. Jernrysten som vi hadde før, ble jo bare enda verre, for vi traff tanks hver dag. Du turte ikke soldatene å gå ut og så gå inn og ta dere... Jo, de prøvde, men vi dreper dem jo. Okay. Hver gang de prøvde hver dag å komme inn med tanks og slippe av soldater. 140 meter fra oss. Sånn at hver dag så var det jo skuddveksling, for de prøvde å hele tiden angripe våre posisjoner. Sånn at det var jo aldri rolig. Vi ble jo bombet og ble skutt og var i skuddveksling hver dag. Mens vi da er fanget uten mat og drikke og er skadd og ikke har sollys og vitaminer og noe som helst som du trenger for å leve. Og ikke engang kan gå på do på normalt vis. Sånn at det var
krevende, kan man si. Og den frykten da for det å innse at du kommer til å dø, den heftig. Sånn at jeg skjønner at folk mister vettet, det gjør jeg. Og hadde det ikke vært for at jeg hadde Jabari der, at vi hadde hverandre, så hadde vi sikkert mistet vettet, vi også. Men vi hadde hverandre. Sånn at hvis vi døde, så døde vi i hvert fall i lag. Men så var hele tanken der, ok, hva gjør jeg hvis han dør? Da er jeg her helt alene, jeg er fast, jeg har ikke sjans. Så rå dere hverandre ned, da, på sett og vis. Altså litt sånn, nesten sånn oksytoksinutvikslingstype med kroppskontakt og... Ja, rett og slett. Altså, vi hadde hverandre, vi sto ved siden av hverandre til enhver tid. Sånn at det er nok det som berget oss, tror jeg. Og da jobbet vi også godt i dag for at de andre rundt oss skulle kunne gjøre sin jobb, og de var jo også veldig glad for det. Og det var mange andre enheter som søkte seg til oss, fordi de hørte at vi var der, her er noen som faktisk de kan hjelpe oss medisinsk, de kan hjelpe oss med oppdrag, de kan ditt og datt. Så det var mange andre enheter da, som valgte å slå seg ned med oss da. Og vi prøvde å hjelpe hverandre så godt vi kunne. De kunne hjelpe oss med reconnaissance, så vi kunne hjelpe dem med assaulting og medisinske greier, og som førstehjelp og sånne ting. Og det var mange skadde. Hele tiden. Ja. Og da når det kommer andre enheter som ikke bare var sjokkert at det var en jente der, for det er den eneste jenta som noensinne har vært der, men at det var en jente fra Norge der. Så de var jo ganske sjokkert først og bare, hva gjør du her? Men så ble det en sånn greie for dem da, hvor de bare, det ble en sånn moralting for dem, en motivasjon, hvor de kom og satt seg ned ved siden av oss og bare ville si hvor mye jeg respekterte det at jeg var her, at de takket meg for det, og de syntes det var artig sant, og ville ta et bilde, og ville signere et flagg, og det ble en sånn avbrudd for dem, fra alt det triste og trassige. Men da når det var faktisk noen som klarte å komme seg ut, overlevde og kom seg på sykehus, så trodde jo legene at de bare hallusinerte, at de var blitt gal. De fortalte, ja, men det var en jente i kjeller som reddet meg. De bare, nei, det er ingen jenter i Krinky. Og da jeg da kom på sykehus, så var det sånn, er det du som var i kjelleren? Ja, det var meg, og de bare, vi trodde de var gal. Så det blir en sånn, av og til så holder det bare å være der for folk, og få en liten motivasjonsspark, rett og slett, for at den holder ut litt lengre. Og akkurat den er veldig god å kjenne på. Det hjelper oss begge, tror jeg, begge parter. Så med tanke på det du nevnte med droner i sted, altså hvor de flyr de både høyt og lavt? De flyr rett inn i deg. De flyr inn i bilen, de flyr inn i vinduet, de flyr inn i huset ditt, de flyr overalt. Ok, og hvor langt unna altså, kan du vite, er det noen måte for å vite på at det er droner på vei, eller hører du de? Eller du hører det og ser det hvis du er god. Hvis det ikke er mye støy rundt deg, så kan du høre dem. Men FPV-dronene er såpass snar at du har ikke mye tid på deg. Kan du bare skyte på dem, så er de ferdige, eller hvordan funker det? De er alt for snar. De er for... Oi. Ja, FPV-dronene er jævla snar, så skal du være god så klart å treffe dem. De fer veldig fort, og treffer deg veldig fort. Så det er dem som bruker å jakte på oss i bilene også. Så når vi da kjører fra A til B til og fra posisjonen, så kjører vi for livet i mørket for å ikke bli truffet av droner. Selv om vi har antidrone-device på taket, det tar bare 80%. Så da er det fortsatt 20% av dem som kan treffe deg. Sånn at hver gang vi skal bevege oss noen steder, uansett om det er på do eller om vi skal vekk fra posisjonen i en bil, så må man rett og slett springe for livet eller kjøre for livet på grunn av droner. Og det er igjen også heftig, for det er på ikke-eksisterende vei, og alle lyser av, så du kjører jo i blinde i høy hastighet. Ja, så du sitter med hjertet i halsen til hver tid og bare ber om ikke å truffe en jævla drone. Men etter at de begynte med fiberoptiske droner, så er løpet kjørt. Nøtter ikke med antidrone-device på taket, nøtter ikke med antidrone-device i ryggsekken. Fiberoptisk, den tar deg uansett. Så forskjell, altså de første generasjonsdronene i krigen, de var mulig å jamme eller bare skyte ned med jeg vet ikke hvordan det fungerer, hva slags mot? Skyte dem må være god, men det går an å jamme dem i hvert fall, 80% av dem. Men fiberoptiske klarer du ikke å jamme. Hva slags type droner, hvordan fungerer det? De har rett og slett en tråd bak seg, som gjør at de er tilkoblet piloten til enhver tid, så vi klarer ikke å kutte signalet. Ja, selvfølgelig. Ja, det er disse som har ledning bak seg. Ja. Og det er begge sider bruker det. Ja, men russerne begynte å ta det i bruk jævla mye i Donetsk i fjor høst.
Og det var ikke koselig for oss. Vi klarte ikke engang å komme oss til posisjon. Alle ble utslettet av fiberoptiske droner uten å i hele tatt se fienden. Du har ikke snakket noe om